Dette altså mitt kontor, min arbeidsplass. Egentlig en del av gulvet I Oslo konserthus som de skulle kvitte seg med, som har blitt mitt skrivebord. Men jeg prøver liksom å holde dette her ryddig. Jeg trenger å ha rent bord for å tenke og for å begynne på nye ting og sånn. Så sannheten befinner seg bak disse dørene. Her er sannheten. Dette liksom livet I all sin grusomhet. Så sannheten, den skal aldri på bordet.